Jeg heter Frida, og i dag skal vi lære oss å lage et kompass på microbiten. Microbiten har et bittelite elektronisk kompass som kan måle hvor nord er når microbiten er skrudd på. Dette bittelille kompasset kan fortelle programmet vi putter inn i brikken hvor mange grader brikken er rotert i forhold til nord. Når vi programmerer brikken, er det vi som har makt over hva den gjør med informasjonen fra kompasset. Hvis vi bruker blokkene fra basis, som heter gjenta for alltid, og vis tall, sammen med blokka kompassretning fra inndata, har vi skrevet en beskjed til brikken som sier at brikken hele tiden skal lese av kompassretninga, og deretter skrive det tallet til skjermen. Når vi laster over programmet på brikken, følger den akkurat denne beskjeden. Som dere ser, er kompassretninga et tall som varierer fra 0 til 360 grader. Mot nord viser kompasset 0 grader, mot øst 90 grader, mot sør 180 grader og mot vest 270 grader. Når jeg lager dette kompasset, så vil jeg at kompasset skal vise øst i hele det grønne området, sør i hele det røde området, og vest i det gule området, nord i det blå området. Altså vil jeg at alle retninger mellom 45 og 135 grader skal kalles øst. Derfor vil jeg at microbiten skal vise bokstaven E hvis kompassretninga både er større enn 45 grader og mindre enn 135 grader. For å fortelle til microbiten at begge de kriteriene må være oppfylt, kan jeg bruke og-blokka og sette inn de to kriteriene i blokka. Tilsammen blir disse blokkene en påstand. Påstanden er at kompasset peker mellom 45 og 135 grader, og hvis påstanden er sann, vil den trigge den VIS-blokka til å kjøre kodeblokkene vi legger under påstanden. Hvis påstanden er løgn, kjøres koden bak ordet ellers. Under påstanden legger jeg inn et bilde av bokstaven E, og i ellers legger jeg et tomt bilde. Når vi nå kjører koden på microbiten, ser vi at vi har lært den å kjenne igjen retninga øst, og gi oss beskjed når den peker mot øst. Hvis microbiten ikke peker mot øst, vil jeg legge inn en test for å finne ut om den peker mot sør. Da legger jeg til en ellers hvis i hvis-blokka, og lager en påstand som sier at kompassretninga er større enn 175 grader, og mindre enn 225 grader. Hvis det er tilfellet, vil jeg vise bokstaven S for sør. Når kompassretninga er mellom 225 og 315 grader, vil jeg at bokstaven B for vest skal vises. Ellers, hvis kompasset ikke peker mot øst, sør eller vest, vet jeg at det peker mot nord, og da vil jeg at bokstaven N skal vises. Nå er kompasset ferdig, så alt som gjenstår er å trykke last ned og føre filen over til microbiten. Tusen takk for at du så på. Skriv gjerne i kommentarfeltet hvis du har noen spørsmål.